Det er lørdag, det er dagen det skulle skje, vi er på Bryne Torg, og det er jo ikke akkurat noen folkefest. Hvis han kanskje bare skulle sprunge helt alene, så hadde jo det vært mest sånn som siste episode. Så derfor så har vi lagt inn en liten twist. Det er ikke helt dømt å mislykkes, han kanskje. Du har tog noen tester, Lars har tog noen tester, og vi kommer frem for at det skal kunne konkurrere jevnbyrdes. Ja. Så starter du disse 5 kilometerne. 12,5 minutter før Lars. 12,5 minutter? Det er jo 2,5 kilometer, det. Ja, ja, det er jo det. Klar, ferdig, kjør! Kom igjen, Don Cato! Fem, fire, tre, to, en, til! Nå snakkes vi. Dag Cato, vi er jo på din plass. Min heimabane. Vi er på Jørskøkken, som nevnt, på verdensmetropolen Klepp stasjon. Ja. Vi skal snakke litt om reisen dere to har hatt. Få vite litt som de ikke har sitt. Mm. Når du stillet spørsmålet første gangen, tenkte jeg nei, dette skal jeg overhovedet ikke være med på. Du svarte, jeg er flinke på sånne. Han er jo aldri kjeftet. Herje, han er bare liksom, ja, ja, men nå er vi i gang igjen. Mens jeg tenker nå, så er det en ting som var verst, og forbannet verst. Og det er... Lars. Hei, Don Cato. Det er litt morsomt at både du og meg har egentlig samme mål denne sesongen. Det er litt av det som er kult med løping og idrett generelt. Det inspirerer meg også, og jeg tipper også at du inspirerer mange andre også. Så bare stå på videre. Takk, Cato. Det er så rå. Denne episoden presenteres av Den Stolte Hane. I samarbeid med Kverneland Mur og Flis, Privatmegleren og Prosjektil.